President, etter Høyres oppfatning så det forslaget fra statsråden, og som flertallet nå har gått med på i komiteen, i virkeligheten et ønske om å innføre en kommunal nyskapning som det ikke behov for. Det rett og slett svaret på et spørsmål som ikke stilt, og som ingen har stilt. Det også bemerkelsesverdig at når man også forvalter lokaldemokratiet, så man da heller ikke i stand til å legge til side et forslag som veldig mange har påpekt svakhetene i, deriblant KS ved flere anledninger veldig entydig og med overveldende tilslutning. Men verre enn dette, president, jo at ideen om samkommunen at den bidrar til forvirring om det politiske ansvar som folkevalgte har overfor sine velgere. Samkommunen blir en overkommune med overpolitikere, men til forskjell fra de politikere som har oppnevnt dem, så står ikke disse overpolitikerne til ansvar for velgerne. Velgerne vil ikke kjenne sine tillitsfolk i samkommunen, og man kan også si det trygt den andre veien, at samkommunepolitikerne, hvem de måtte bli, vil heller ikke vite hvem som har valgt dem. Man har brutt den ansvarslinjen som skal gå mellom folkevalgte og velgere. Og velgernes mulighet til å legge ansvaret på rett sted blir dårligere hvis de ikke vet på hvem de skal legge dette ansvaret. Og det ikke bare egnet til å forvirre velgerne, men nyskapningen bidrar også til å legge grunnlag for en dublering av administrative funksjoner på de områdene man skal samarbeide om. Den kommunen som delegerer til en samkommune må bruke atskillig med tid og krefter på å kontrollere hvordan delegert myndighet blir brukt. Det vil videre kunne bli lagt et solid grunnlag for kompetansestrid som følge av kompetanseuklarhet mellom det gamle nivået, primærkommunen, og det nye nivået, samkommunen. Det vil altså bli et nytt nivå. Som det ble sagt her, så skulle det altså ikke bli noe nytt nivå, for det var frivillig å innføre det, men det blir altså reelt sett, uansett hvordan tilkomsten et nytt nivå. Samkommunen innen saklig avgrensede områder gir altså ikke noe tilleggsverdi utover det uttall av selskapsformer som allerede står til disposisjon for de kommunene som ønsker å samarbeide på avgrensede områder. Man har andelslag hvis kommunen samvirkeinnstilt, man har aksjeselskap hvis kommunen mer forretningsmessig innstilt. Og dette jo selskapsformer som man kjenner godt, og til og med også velgerne har en idé om. Så jeg vil også da, i likhet med det Kristelig Folkeparti inne på i sin merknad, si at samkommunen også som en tredje ulempe har at den kan avspore fra naturlig og frivillig kommunesammenslåing. Gjennom en større enheter vil man brukt mindre penger på administrasjon. Skattebetalerne hadde fortjent det.